Dette er oksen 12028 Kjosavik. Oksen kommer fra Kjosavik samdrift i Sandnes i Rogaland. Det er en hornet okse med 11284 skretting som far og 10801 dale som morfar. Oksen har høy samlet indeks for melk, og det er særlig kiloprotein og kilofett som ligger høyt. Det er en okse som også er god på egenskapen utmjølkingshastighet. Men det mest spesielle med denne oksen er at den har en særdeles god samleverdi for jureksteriør. Og det er da særlig egenskapene jurdybde, speneplassering foran, jurfeste bak og midtbånd som bidrar svært positivt. Samtidig så må en være obs på at den kan gi døtre med ekstra spener og tettsittende bakspener, og den er også litt svak på jurhelse. Men med å kombinere denne med de rette skyene i besetningen, så vil den kunne gi svært gode avkom.